prøver å forklare dere at penger ikke noe tegn på anstendighet. Det handler jo om en mann som, en filosof da, som forsvarer seg mot beskyldninger om at han har fordervet ungdommen. Men jeg skal gi dere sannheten. Hele sannheten. Så jeg lærte ungdommen til å være sanne. Hvis du sier sannheten i mange land i dag, så blir det jo skutt eller buret inne et eller annet, hvis det går mot de regjerende maktene. For det jeg gjør når jeg går slik omkring, det er utelukkende å prøve å få dere til å interessere dere mindre for kroppen, pengene, tingene, og mer for pleie og omsorg for sjel. Og dette var altså 500 år før Kristus sa han de tre enkle tingene. Og det har ikke blitt noe bedre mål, det må man si. Jeg synes det er helt aktuelt, ja. Teksten er jo helt passe på oss i dag.